Synthesia en spennende programvare som gjør om den teksten du ønsker om til en snakkende avatarvideo der man har leppesynk i forhold til det avataren sier. For å snakke litt om teknologien så tenker jeg å gå med en liten omvei og vise for eksempel at dette tilsvarende som engasjerende leser for eksempel. Du har skrevet inn en tekst og så går du inn i et verktøy. Og for eksempel Microsoft og deres engasjerende leser kan jo lese opp en tekst. Velkommen til Norges mest populære nettstudium i forhold til studenter som gjennomfører. Engasjerende leser leser jo bare opp teksten for deg, men andre tjenester som text-to-speech-mp3.com, som du ser på skjermen her nå, at du limer inn en tekst, og så trykker du last ned som mp3-fil. Og det akkurat det samme Synthesia gjør. Synthesia har da en brukergrensesnitt der du velger deg ut en avatar, enten en frittstående enkelt avatar eller flere mulige scener. Og så limer du inn teksten som avataren skal si, og sluttproduktet det blir en snakkevideo der avataren sier akkurat det du ønsker at den skal gjøre. Men prisen den ganske stiv. Som du ser på skjermen her, hvis du velger å betale 30 dollar per måned, så får du bare lov til å generere 10 minutter video per måned for de 30 dollarene. Og det synes jeg hinsides dyrt. Men det gir noen muligheter, for eksempel hvis du skal lage en liten reklamefilm eller en engasjerende video som skal skape appetitt. Jeg så jo for meg at dette noe jeg kunne ønske å bruke i forhold til universell utforming i nettkursene våre. Men det må jo bli alt for dyrt når de så dyre på at du ikke får generere så veldig mange minuttene, noe jeg synes veldig rart. Men la oss ta en titt på hva denne tjenesten kan gjøre hvis du abonnerer på. Ok, jeg inne i Synthesia og jeg har et abonnement. Nå går jeg inn og så trykker jeg på New Video oppe til høyre. Og da får jeg opp flere valg. Jeg kan starte med en blank video, eller jeg kan bruke et sett med ferdiglagde scener som avatarene opptrer i. Jeg velger meg en avatar, jeg velger denne her, for den ser jeg har mange forskjellige scener når jeg tittet på det på forhånd. Og nå skal jeg ta denne teksten her, som en reklametekst for en av nettstudiene våre, og så skal jeg lime den inn i litt forskjellige scener her inne i Synthesia. Så jeg trykker nå på Use this template. Nå kan jeg gå inn og redigere på denne teksten. Nå har jeg skrevet inn en tekst og satt inn litt bilder. I forhold til her oppe har man muligheter for å velge tekst. Vi har redigert den designet som var her. Nå må jeg velge hvilket språk jeg skal være på. Da går jeg nede til venstre her, og så blar jeg meg fram til norsk. Og da får jeg opp litt forslag på forskjellige stemmer, så da kan jeg høre på de forskjellige om det noen som jeg synes vil egne seg godt. Dette en demonstrasjon av stemmen du har valgt. Dette en demonstrasjon av stemmen du har valgt. Da klikker jeg på den stemmen jeg vil ha. Og så må jeg lime inn den teksten jeg ønsker. Jeg velger ikke så lang tekst. Jeg kan nå høre på uten å se munnbevegelsene, men jeg kan trykke på play nå. Velkommen til emne innføring i UKT ved Høgskolen i Østfold. Norges mest populære MOOC i forhold til studenter som gjennomfører. Jeg var jo ikke helt fornøyd med ø og disse bokstavene her. Så her kan jeg jobbe litt med diksjon hvis jeg vil. Nå jeg klar til å gå videre og velger da neste scene og trykker på plussen her borte. Og så velger meg et design jeg vil bruke på den neste lysbildet i filmen. Jeg velger denne. Og nå kan jeg gå inn og sette inn hva som skal stå her. Jeg skriver inn teksten jeg ønsker på skjermen, og jeg skriver teksten som jeg ønsker at avataren skal si under her. Jeg går videre og velger meg nå min neste avatar. Trykker på ny scene, og velger meg nå et utsnitt av hva som skal være her. Nå kan jeg for eksempel legge inn et bilde uten at vi ser den som snakker, eller jeg velger at den skal snakke uten tekst på skjermen, som jeg skal gjøre i dette tilfellet. Jeg går altså inn, og så limer jeg inn den teksten jeg ønsker at skal bli sagt.
Så går jeg videre til den siste scenen jeg skal ha I min film. Jeg går tilbake til denne. Jeg går inn og skriver det vi har på skjermen, og jeg går inn og skriver den teksten jeg vil at avataren skal si. Jeg nå klar for å trykke på den magiske knappen som heter generere. Nå vil det gå litt tid mens videoen blir klargjort. Du vil få en e-post når den ferdig, eller så bare venter du inne I kontrollpanelet. Til slutt, husk på å gi inn et filnavn, da, så du husker på hvor du skal gå tilbake hvis du skal gjøre redigeringer på innholdet I ettertid. Men vit at nå har jeg brukt opp mine minutter på å generere denne filmen I forhold til månedskvota mi, I forhold til den prisen jeg betaler. Helt til slutt så får du se hvordan reklamefilmen ble senest ut, generert av Synthesia. Velkommen til emne innføring I UKT ved Høgskolen I Østfold Norges mest populære MOOC I forhold til studenter som gjennomfører. Ønsker du å øke din digitale kompetanse, men føler du har en altfor travel hverdag? Da kan dette studiet være noe for deg. Innføring I informasjons- og kommunikasjonsteknologi et nettbasert emne I regi av Høgskolen I Østfold og koster ingenting utover semesteravgift. Emnet gir en god innføring I grunnleggende UKT-ferdigheter og gir uttelling for 15 studiepoeng. Dette den MOOC-en I Norge hvor flest studenter gjennomfører med eksamen. Emnet tilrettelagt for deg som har en pedagogisk utdanning rettet mot skole- og barnehagesektoren eller har startet på en slik utdanning. Emnet bygget opp av 10 moduler, digitale notater, kontorprogramvare og samskriving, presentasjon, bildebehandling, video og animasjon, digital vurderingsarbeid, interaktive tavler, webpublisering, studentresponssystemer og digitale hjelpemidler for elever med lese- og skrivevansker, samt opphavsrett. Ønsker du uttelling I form av studiepoeng, må du levere oppgaver til hver modul. Innleveringene utgjør eksamensmuppen. Undervisningsmøtten selvstudium med tekst og korte instruksjonsvideoer, der du har mulighet til å ta pause og spole tilbake eller hoppe over ting du kan fra før. Det tilbys frivillig veiledning I diskusjonsforum og videomøtter.